could not shatter our unity. For we are bound by the Kala, the sacred union of our every thought and emotion. The Protoss are so fucking serious. Jeg liker hvordan de har laget den der summoning-animasjonen der, stilig. Det der fett. Ja. De får alltid ultraliskene til å se så sinnssykt badass ut I de animasjonene her, altså. Nei, men vi kan ikke være venner lenger. Sorry. Akkurat det der, det lurer jeg på om et hint til kanskje en ny ability som Archon får I nyeste utvidelsen. Men det gjenstår å se. Like suicide drama seg da. Jep, jep. Today, we retake our homeworld. And with it, our legacy. Nå dårlig proxy-pylon, altså. Yes, StarCraft 2 Legacy of the Void I november. Det tror jeg blir bra. Jeg gleder meg til å spille gjennom resten av historien, altså. Jeg må si det. It is a pretty thingy. Yes, absolutt. Implode, skriver han brev inn I chatten her. toåringen som ser på seg oi når de ikke slår med oss oi det vel kanskje reaksjon til de fleste som ser Blizzard Cinematics oi jeg var også litt sånn yes, godt yep. ellers denne uka her så fikk vi jo vite at Zuma har lanseringsdato neste uke dette neste spillet fra menneskene som brakte oss Amnesia, The Dark Descent. Vi skal se det de kaller Creature Trailer til det spillet. Jeg håper det ikke så mange som har sett den videoen her enda, for den faktisk utrolig creepy. Så jeg vil gjerne høre folks reaksjoner underveis, hva de syns. Jeg har hørt om en unge. Og ikke minst hva de syns om stemningen og settingen I spillet, for den litt annerledes enn det vi vant til. Så da skal vi se på den nudity. Så begynner jeg ikke klar. Ah, Transformers. Ja, Simon, der vi neste. Nope. Hva jeg tenkte? Hell no. Ser som Simon ganske ukomfortabel, bare til å gå inn. Nå.
Skjønner ikke hvorfor folk gjør sånne ting mot seg selv. Nei, jeg hadde jo tenkt på. Why? Åh, jeg gleder meg så jævlig. Jeg gleder meg så jævlig til å spille der. Åh, herregud. Det var gøyest. I can barely contain my excitement. Jeg sitter og spiller Alien Isolation nå og koser meg med det, så blir liksom... Jeg vet, jeg helt hektet på den der hjerte i halsen-følelsen. Det ikke så mange spill som klarer det. Det ikke en god følelse, altså. Jeg synes det morsomt, jeg. Synes det skikkelig morsomt. Men ja, dette jo ganske forventet spill, da, blant the general populace, tror jeg, etter Amnesia, så... Ja, det blir spennende. Jeg har tenkt å starte, jeg vurderer å starte en egen sånn playthrough av det, gå inn i det blindt, og så bare lage video underveis mens jeg spiller. Ellers denne uka her så kan vi melde at CSGO har fått en ganske betydelig oppdatering, med blant annet nye hitboxer og animasjoner og alt mulig. Jeg vet ikke, Daniel, er dette noe du vet mer om enn meg kanskje? Det nok en stor sannsynlighet for. Ja. Hva mener du om den patchen her? Det jo ganske mye som har blitt forandret nå. Altså, den nye patchen her har egentlig gjort at det spillet føles mer som 1.6. Såpass, ja. Gode gamle dager, så mye bedre. Okay. Det har gått bort fra de der skeleton hitboxene som var tidligere, for da var det samme type hitbox, uansett hva slags player model det var. Mm. Nå skal hitboxen følge player model. Ja, okay. Tidligere så var det jo sånn der at modellen viste noe helt annet enn hvordan hitboxen oppførte seg. Så du kunne skyte en person i hodet, men hodet hans var jo nede i mageregionen. Ok. Så absolutt noe positivt nå. Ja. Ellers har det vært store endringer på et av de primære våpene på counter-terrorist-siden. Ja, M4A1S. Yes. Med litt lavere rate of fire. Litt mindre armor pen. Ja. Ellers så... Altså, jeg liker den, men de fleste hater den. Ok, ja, ok. Ja, du må ikke ha vant med våpen, vet du. Ja, det er det. Nei, altså... føles helt ut som bare 1.6. Altså, typer litt å fire noe slik som en skyter er bare... Oh, ok, ja vel. Ja. Så lenge du kan spray up ray, så er jeg good to go. vil du regne det her som en nerf av M4-en, eller...? Er det bare en balansering? Ok. Ja, han var så jævlig accurate tidligere at det måtte nesten til. Ja, ok. Ja. Ja, skjønner. Eneste jeg håper greit, på er at han kommer til å øke den opp til 30 kuler i magasin nå, da, i stedet for 20. For det er jo 10 kuler under M4A4 per dag starten. Ah, ok. Ja, riktig. Så de har kanskje enda litt mer balancing to go? Ja. Ja, ja men det er fair. Det er fair. Nei, jeg vil gjerne ta med det her, for CS er jo et av de største spillene i verden, så jeg tenkte det var verdt å snakke om. Spesielt da når sånne ting som det her skjer, så er det jo ganske big deal. Jeg spiller ikke så mye CS selv, så da er det greit å ha med noen som kan det. Så det er bra. Red Alert 2 og Juris Revenge er jo oppatt nå på Origin. Ok, cool. Hvis folk skal ha det. Ja, det er bra. Free to get det. Free to get. Det er bra. Simon. Ja. Da var det din tur. Du skal prate litt i dag, du også. Ja. Ja. Der, ja. Industriell korrupsjon. Presentert av våre mann i industrien. Simon Løkke. Oh, yes. Like mørkt. Den uka her skal vi snakke litt om Nintendos nye sjef. Ja, det var liksom det eneste jeg kunne se som var sånn big, ja, som var sånn skikkelig big deal den uka her. Og det er en ordentlig big deal, fordi forrige sjefen, Iwata, døde jo nå tidligere i sommer. Ja. Han har jo vært med i mange, mange år og vært en... pådriver for mange av de store endringene vi har sett hos Nintendo de siste 15 årene. Ja. Si hva du vil om det, men de har i hvert fall klart seg ganske greit. Ja. nå kommer det en ny mann inn. Skal vi se. Tatsumi Kimishima. Tatsumi Kimishima, ja. Tatsumi Kimishima.
som nå tropper opp. Han har vært sjef blant annet for Nintendo America og Pokémon og ja. Sånt. Han har startet som bankmann, var bankmann I 27 år, så det jo... Det synes på han, holdt på. Ja. Ja, jeg tror vi har å gjøre med en fyr som kanskje litt, litt mer firkantet. Ja. Men kanskje litt mer ambisjøs og striks. Jeg tror det blir en litt annen sjef. Det tror jeg også. Og hva synes dere trengs? Altså, trenger vi en ny retning for Nintendo? Kanskje. Altså, I og med at Wii U har jo egentlig ikke vært noe suksess for dem, har jeg skjønt. Nei, den har jeg hørt at det egentlig har feilet ganske mye. Ja, så jeg vet ikke. Altså, kanskje markedet driver og som mange andre faktisk virker til å ha skjønt, da, at markedet går mer mot håndholdt og bærbart nå enn det var før. I hvert fall den delen av markedet som Nintendo kuppa med Wii-en, ja. Det markedet jo... finnes ikke på konsol. Nei. Markedet. Altså, nei, de riktig. Har mobiltelefoner, jeg kjempefornøyd med det. Ja, det ikke sant. Candy Crush-saga, så ja. De borte. Ja. Og de prøvde jo seg på en sånn Wii 2.0 da, med Wii U, men da hendet opp seg et marked som ikke fantes lenger. Ja. Så det en ting som jeg tenker at Nintendo kunne gjort for å fått ganske mye nye kunder, kanskje? Eller, altså, eller nye gamle kunder eventuelt. Hvis jeg hadde fått alt sammen inn I Virtual Console, og lansert kontrollere som faktisk fungerer, altså sånn, som som de gamle kontrollerne, så hadde folk bare hivet penger etter. Det jeg helt bannet sikker på. Hva tenker du på når du sier gamle altså, kontrollerne? Hva mener du da? Altså, C64-en, eller det... Jeg greier ikke, egentlig ikke å spille 64-spill uten 64-kontrolleren. Ok, ja. Sånn emulatorer og sånne ting, det sånn, ja, Riktig. Nei, det går ikke, altså, 64-kontrolleren var jo såpass sær at... Den var jævlig unik, synes jeg. Ja, du får liksom ikke, det funker ikke med andre kontroller. Du har seks knapper oppå, sant, og så har du den set. Under, altså. Ja. det var tidens enkleste kontroll, da. Ja, jeg likte den veldig godt. Den var effektiv, den var god å holde. Ja, nesten like god som GameCube. Jeg synes den var enda bedre å holde. Mm. Men uansett, da. Tatsumi Kimishima, han... Ja. han forutså faktisk at Wii U antageligvis ikke kom til å gjøre det så veldig bra. Mm. Og det litt interessant. Og det som også litt interessant er at han allerede begynte å omstrukturere selskapet. Kanskje var det noe som begynte før han kom til, men Shigeru Miyamoto, som vi alle kjenner og elsker, trer nå enda mer ut I en sånn rådgiverrolle. Ja. Enda mer sånn diffus og... Ja, det står her, «He has been given the new title of Creative Fellow». Det den offisielle arbeidsstillingen, altså liksom, creative fellow. Han har jo siste 8-9 årene, som sakte men sikkert begynt å trekke seg tilbake og være mindre og mindre hands-on. Ja. Men da betyr det at det kommer inn nye folk da, i de rollene, og det litt interessant. Men det som mest interessant at de skal restrukturere research-avdelingen sin. Ok. Hva vil det bety I praksis da, tror du? De skal jo samle sammen... For før så har det vært to team som har jobbet på Wii og 3DS og så videre, og andre ting. Ja. Og det skal nå føres sammen I en hellig toenighet. Så ja, at de skal pule mer ressursene til et sentralt sted og satse mer på... Rispa. Hva det, Marianne? Jeg hørte ikke det så. Hun hørte pule, tenker jeg. Jeg hørte ikke høyt før noen sa det til meg. Pule? Du skal pule dem. Pule? Ja. Nei, du skal pule. Du skal pule. Du skal videre. Ja.
Ja, så det tyder på at du kanskje skal rampe opp. Ramp it. Ja. Ramp it up ja. I R&D-avdelingen. Det hadde ikke gjort noe. Det litt spennende. Lover bra for neste konsol. Ja, jeg veldig spent på hva slags retning de egentlig kommer til å ta igjen nå da. Altså, kan det tenkes at de går litt den der streaming-veien? Sånn at du kan streame mens du ute med mobilen eller et eller annet, sånn at det liksom den veien det går, det... Ja, altså han er jo utrolig glad I penger, han tatt. Ja. som bankmann, så jeg tror vi kommer til å se mer porting over til mobil, om det ikke blir en sånn smart løsning med ja. Streaming og sånn, kanskje. Men altså Nintendo veldig glad I å gjøre det enkelt. Så... Ja. Jeg synes det litt synd da, at det har gått såpass dårlig med Wii U, for det veldig mange gode spill, den konsolen, altså. Egentlig ikke. Det veldig få, men veldig gode. Se. Altså, konsolen I seg selv jo ganske grønt. Altså, største problemet at det finnes ikke noe bra eksklusiver, som ikke første part. Du har jo fått det nå, da. Med ja. Super Mario Maker. Ja. Hvis du tenker tilbake på Vino, det når den kom, den tok ikke av før Wii Fit kom. Nei, ikke sant. Nei, men det fortsatt ikke første... Altså, dette jo fortsatt første part. Det jo Nintendo som har laget det, ikke det? Ja. Ja, men altså, det jeg mener, det veldig få tredjeparts eksklusive, bortsett fra... Bayonetta 2. Kjæringen og Håp. Ja, takk. Nei, men det Bayonetta 2 var vel også faktisk... Ble ikke det en Nintendo-produksjon? Nei? Nei, det kun Wii U. Det litt direkte Nintendo som har laget det, tror jeg. Nei, det var... Nintendo gikk bort til Platinum og sa «Vil dere ha shitload of money for å lage det?» Ja. Bare... Ja. Ja. Ja, men jeg skjønner ikke... Hvorfor det så viktig at man har third-party exclusives? Altså, hvorfor det en ting som gjør at en konsol selger mer? Det skjønner ikke jeg. Ja. Men Nintendo, altså, Nintendo som eksklusiv har en tendens til å være veldig Nintendo etter. Ja, men ikke det bare en bra ting, da? jo, men da får du den Nintendo-opplevelsen, og ikke noe annet. Altså, ja, ok, ja. Her, altså, som Monster Hunter, da. Et veldig godt eksempel på tredjepart som gjør det veldig bra på Nintendo. Ja. Og mer sånne ting. Ok. Så det variasjonen I spillet vi snakker om, da? Ja, Xenoblade Chronicles. Altså det Nintendo vil aldri ha laget noe sånt, sant? Nei, jeg skjønner. Det måtte en tredje part til. Så, ja. Ja. Jeg har troa fremover til jul, så kommer salget til Wii U til å ta seg opp, bare på grunn av Super Mario Maker. For det liksom veldig populært på nettet. Ja, visst. Ja. Og det virker som at det var en umiddelbar slager. Det pushes veldig der jeg jobber I hvert fall og det selges mye av det så jeg regner med at Det er samme som alle andre spill rundt 450-500 kroner rundt der Så la meg si et annet spørsmål Hvor I helvete det for noe? Det er kan tenke deg alle 2D Mario spillene som har kommet noensinne Du har alt det inni der, og så kan du lage dine egne brett, og dele brett med andre, og spille andre sine brett, og det liksom, du kan lage egne game modes til og med til en viss grad. Så det er et sånt kreativt spill, da, hvor du kan gjøre mye av jobben selv. Så, mye artig. Kommer Xenoblade Chronicles X. Ah, ja, da blir en Simon glad, I hvert fall. Det jo, altså det er en AAA-opplevelse på Wii U. Ja. Det kommer til å bli crazy! ja, vi får... Jeg gleder meg egentlig bare til det nye Zelda-spillet kommer, men det var vel kanskje noe rykter om at det ble utsatt til neste konsolen igjen. Ja, jeg har hørt noe om det også, men vi får vente og se. Marianne, nå kan du ta pinnen videre, synes jeg. Hva skal du få lyd da, sånn? Sånn, da kan du begynne. Jeg elsker den lyden. Men, det jeg har lyst til å snakke om, ja. Det noe så enkelt som nytt Pokémon-spill.
spill. Ja. Som da heter Pokémon Go. Pokémon Go. Da, det blir då en sån där artificial reality type ting. Ja. Så är någon av er som har spilt Ingress? Ja. Ja. Mm-hmm. Jag har inte spilt det, men jag vet vad det är. Du går runt och finner som portaler och sånt ting sånt så password. Du gör det samma här, bara att du går runt och finner Pokémons i verkligheten. Mm. Och det ser för mig att kan bara ödelägga mitt allredig sociala liv. Because you gotta catch them all, right? Det är stor chans för att det blir extra mycket frisk luft och sollys på en gäng med nerder föröver. Speciellt då de som är född sån omtrent 5 år efter mig. De som är sån mellan 24 och 28 tänker jag. Det är väl de som är mest begeistrade för detta säkert. Jag blir nästan bara. Yes! Ja. Jag har redan stora planer och så lägger ut på Kickstart alltså liksom funding och så drar runt i hela världen och fångar det. Nice. Ja, det är som en avalon säger, det är ju närmare 700 stycken att samla så det. Det går fint, det går fint. Jag är egentligen bara intresserad av de första 150. Akkurat, ja. Jag är lite där jag också. För mig, ikke sant? Jag är liksom akkurat hacke för gammalt att Pokémon liksom satt sig. Det kom liksom akkurat lite för sent för mig. Det var inte kult. Det var inte kult. Jag spelade de två första generationerna tror jag alltså bara dubbet det lite av för jag syns liksom Pokémon blev bara mer och mer fjärna. Ja, skönt. Jag likte de två första så var det liksom väldigt mycket sån där alltså dyreinspirerat. Ja. Nu är det mer sån där robotter och det. Ja. Mer och mer japansk. Ja, crazy grejer. Men det är lite annat småting. Det ser ut som att de planlägger och sälja en sån extra duppedit som du kan ha på enten havna eller lomma eller något sånt som där blir det när du har sett. Så det är fantastiskt. Du kör en tur till byn för exempel och så börjar du dirra i lomma dig och så bara jag får Pokémon. Hur ska du ha den i lomma? Det där är ju något du måste ha på anledet. Du ska ju visa att det verkligen är. Ja, ja, självklart. Du måste ha en cap sånt och så måste du ha sån här höll. Vi sån look at my nerd cred. Så jag kör full out trainer mode. Ja. Ja. Det är min plan. Du må få tag i sån pannebandversion så du bara går med det här liksom. Märka i panna. Ja, nej, alltså det jag ska inrymma att detta här ser ju väldigt kul ut då. Jag syns ju det. Ja då. Så trailern är ju ganska fet. Jag går ut ifrån att den inte kommer att se sån ut för all del, men trailern ser Ja, altså selvfølgelig det er bare tull og fanter i den traileren, men det viser konseptet ganske greit da. Vi kan jo se for oss hvordan det her mottas av en gjeng med 12-åringer som liksom skal ut i verden og fange Pokémon liksom, det er jo helt altså, tenk om vi hadde hatt det her når vi var små liksom, det er helt jeg hadde vært så aktiv, jeg hadde vært så jævlig ja, det er en fantastisk idé så du har vært mye tynnere ja, ikke sant. Nei, jeg må bare heie på dem for den ideen her, altså, for det synes jeg fantastisk og originalt og kult. Og som vanlig så kan de da fangende Pokémon trenes, byttes og settes i kamp mot andre trenere. Ja, ja. Så du kan altså bare finne noen og bare hive en Pokéball på det. Så. Det er en sånn live-action multiplayer nesten. Det blir møte folk ut på gata og så, he wants to battle me. Gud. Jeg fikk litt lyst til å bare sånn der stoppballer. Ja, som bara kastar i trynet på folk. Fuck you guys. Battle me. Det hadde vært morsomt. Det kan det kanske. Det kan ske. Yes. Jeg synes det blir gøy. Lanseringssatt var da i 2016. Ja, det kommer ikke før neste år, men da har vi jo fortsatt lenge til. Ja. Men vi klarer oss fram til da. Det gjør vi. Da tenkte jeg vi skulle gå over på hovedtemaet vårt i dag, og det er jo litt spennende. Jeg har mine klare, men jeg vil gjerne høre fra gjesten vår først i dag, hadde jeg tenkt. Hvilke spill? Hvilke tre spill har definert deg som gamer, og hvorfor? Nå, hvis du ikke har skrivet opp fra før, så må du tenke. Jeg har skrivet opp, jeg ser det. Ja. Ganske digelist da.
Nej, men alltså första som egentlig fick med lite sån där hackta på PC-grejer det helt tatt, må ha varit Pong. Pong ja. Ja. Jag prövade på PC:n till faren min I väldigt väldigt ung ålder. Mm. Så jag tror egentligen standarden satte sig liksom där att det likte liksom där upplevelsen med tastaturet och ja, det var bara gøy. Alltså Pong är väldigt simpelt. Ja. Men ja. Jag var så heldig att jag fick pröva Pong på en faktisk ColecoVision hos morfaren min när jag var 8 år gammal tror jag det var. Då måste vi fram med en sån skicklig sån elgammal CRT-skärm som de hade stående som bitte liten sån 19 tommer. Så, och satt och prövade att få in där det var inte lätt. Och det är jävla kontrollen det var helt förfärdlig. Så men vi fick Pong och all möjliga andra såna superenkla spel på det. Så jag skönner dig. Skönner dig väldigt gott. Det var bara egentligen väldigt fascinerande och där det säkert det som startade alltså det var egentligen det första det du kunde definiera som spel var det inte det? Väl ja. På en PC alltså eller interaktivt på en skärm då. Mm. Ellers så nej. Det var Pokémon då. Ja. Ja. Absolut alltså jag tror och det är inte det jag har brukt mest tid på upp genom åren, det är det nog inte. Men Pokémon det har satt sig. Var det liksom var det Game Boy utgåvorna eller tänkte du bara på något annat? Game Boy ja. Jag har inte Game Boy. Där spin-offs med Pokémon Stadium och okay. Det där tullig grejen som kom på Nej, riktigt. Ja. Nintendo konsolen. men ja, alltså jag tror egentligen med Pokémon så började den där completionist grejen med att komma. Ja, det likte liksom att ha fullfört all gå igenom allt och sånt där. Jag var inte sån som Marianne som stoppade efter de två första utgåvorna. Jag fortsatte och jag driver på den dag I dag. Ja, akkurat. Ja. Jag ska säga att jag har lust att köpa alla sammen och spela dem nu. Ja, jag menar att rätta mina synder, är det hon säger då. Ja. Alltså de håndhållna konsolerna till Nintendo, de är ju superbra. Alltså de nya här nu. Ja, jag hade första Game Boyen I min tid så jag husker det väldigt väldigt gott. Det var en upplevelse utanom det vanliga för att säga si det milt. Jag husker du hade med den ganska jämnt runt ja. Omkring. Det var det. Du så hade med den där väska där med fast följevän, ja. Mm. Du hadde veske du også, ja. Ja, med alle spillene jeg hadde eide, det var med den veska. Så, ja da. Ja, nå har du veska din på PC-en din, som kalles Steam. Ja. Omtrent. Altså, tredje. Nå begynner det liksom å bli vanskelig å velge her, om man ser det. For nå det mye som stiller ja. Ganske likt. Nei, jeg slett liksom, også med mine. Alltså de två första är liksom väldigt greje för det är liksom var du startade hen och liksom vad som byggde det upp I starten. Ja. Men sån tredje alltså så CS då. Var väl egentligen alltså fick mig skicklig hukt som jag har brukt mest tid upp genom hela tiden. Riktigt. Ja. Det kan jag definitivt skönna. I förhåll till alltså hur stort det var och är nå. Mm. Det är ju ett spel som har hållit sig konstant populärt nästan med en sån liten dipp när CS Source kom. Da ja, det har dippet varit liksom. En stor dipp från nästan 2005 fram till nu. Ja. Alltså I Norge så är det första gången det har varit en ökning på det på 10 år. Akkurat. Både I spelare och serie då inom e-sport så det är ju sån där wow. ja, det är morsomt då. Huxi CS 04 beta ja. Akkurat. Ja, jag prövade inte CS för 1.1. Var det jag spelade första gången tror jag. Åh ja. Amatör. Så ja, jag kom på lite sent men ja. Vill du ska ta någon honorable mentions nu eller? Ja, det måste jag göra, ja. VC3. Warcraft 3, ja. Warcraft 3, alltså spelat så otroligt mycket där med kompisar på både Dota och Tower Defense och det ja, som är. Ja. Samma med Age of Empires 2 var också väldigt populärt både på I LAN setting och ja, med kompisar. Ja. Men så har jag också två lite sån här det här mål väl kanske vara lite extra intresserad I för att ha spilt, men jag syns det var I alla fall artigt.
Rollercoaster Tycoon. Ja. Nå venter jeg på den her nye her, Rollercoaster Tycoon World. Yes. Også Railroad Tycoon. Railroad Tycoon, ja. Ja, jeg har flere I vennekretsen som veldig glad I de spillene der. Akkurat Railroad Tycoon liksom, det et sånt spill du må tenke veldig økonomisk I forhold til hvordan du skal legge opp løyper og hvordan du skal connecte de forskjellige byene og sånt der, så det veldig strategisk spill. Som ja. Kjempeartig. Det så jævlig yes. satisfying. Ja. Toget kommer rullende inn, og så leverer fra seg lasten sin, så ping, så liksom flyr. Du blir litt irritert I de øyeblikkene hvor du ikke har med seg fullt så mye, og så enten at toget krasjer, og så ser du bare penger renner nedover, og bare sånn, faen, så flyr du da. Men det PC-eksklusiv vi har da? Nei, altså, du kan egentlig ta hva som helst. Jeg har holdt meg til PC-spill, men... Det blir jo det på topplisten. Ja. Ja. Yes, hva med deg da, Marianne? Jeg har kanskje forandret litt mening nå. Og du har byttet mening, ja? Sånn helt plutselig. Ja, nei, altså, jeg har ikke noe som har definert meg som gamer, egentlig. Det mer satt standarden på hva jeg forventer. Ja, ja. Det vel... Same, same, but different-ish. Ja, skjønner. Det en helt hyllig måte å svare på spørsmålet på, egentlig, synes jeg. Jeg ufyrselig glad I Yoshi's Island. Ok. Som en 2D, ja. 2D-plattformer. Og når jeg da spiller 2D-plattformer nå, så tenker jeg litt mer, jeg savner å spille gjennom Yoshi's Island, altså den originale Yoshi's Island, og bare kjenne på den gode, søte, herlige stemningen der. Ok. Det der Mario sånn liten baby. Ja, og så Yoshi kan skyte. Ja. Du som sikter på skjermen kan skyte og sånn. Ja, ja. Det et fantastisk spill. Hva er det med det som skiller seg ut da, fra andre? Er det settingen? Hele spillet synes jeg var veldig godt gjennomført på tanke på det, som stemning og setting og historiefortelling og alt sånt. Okay. Yeah. Ja, jeg har spilt gjennom det litt for mange ganger, tror jeg. Jeg liker det. Ja, ja. De kjenner som spilte spillet da de var små, de elsker det. Men det ikke så mange som spilte det. Riktig. Nei, det sånn, litt sånn overlooked. Det er litt der. Det da en 2D-plattform, og det det jeg forventer I en 2D-plattform. Det gjerne som da... Ja, den har lagt lista. Ja, den har lagt lista. Så har vi også... Jeg kommer faktisk til å ta 4 stykker her. Det greit. Det greit. Så hvis vi hopper over på 3D-plattformer nå, så har vi da Banjo-Kazooie. Ja. Litt om greia, med tanke på som historiefortelling også. Det så mye fantastiske puns I spill. Ja. Banjo-Kazooie, var det Nintendo 64 eller PlayStation 1? Det var Nintendo. Nintendo 64. Ja, 64, ja. Ja. Ja, jeg vet ikke det. Jeg hadde aldri Nintendo 64 eller PlayStation 1, så jeg har ikke prøvd. Jeg hadde aldri 64. Banjo-Kazooie kanskje et av de beste Rare-spillene, føler jeg. Ja, ok. Nei. GoldenEye. Jeg har det på lista også. Fint. Men Banjo-Kazooie satt av standarden for hva jeg forventer og ønsker I en 3D-plattform. Ja. Ja. Og kontrollen ikke så ille det gjelder. Jeg greier liksom ikke helt å forklare hvorfor. Jeg liker det, jeg bare skriver. Det greit, det. Det greit, det. Gud, jeg gleder meg så sinnssykt til den nye... Jeg snakker om Banjo-Kazooie. Yooka-Laylee. Den der... skal det komme et til? Det visste ikke jeg. Nei, det kommer... Det en gruppe som heter Playtonic. Ok. Det en gruppe som da lager en spiritual... spiritual successor? Ja. Ja, ok. Ja, skjønner. Det de gamle rare folk som da har laget en ny spill. Ah, ok. Det kan jeg forstå spennende. jeg har backet det. Jeg har ingen... Ja. Ja, ja, yes. Det var det. Og så har jeg FPS på konsol. Ja. Det GoldenEye / Perfect Dark, siden de strengt tatt det samme spill. Ja. De har helt samme styringer og sånt. Det bare setting og sånn som er
Har jo samme motoren, eller? Ja, de har jo helt kliss lik motor. Ja. Mm. Jeg liker Perfect Dark litt bedre. Perfect Dark har jeg aldri hatt noe forhold til, i det hele tatt. Nei, ikke. Du må spille Perfect Dark på 64-en. Det er ganske... Man er jævlig dårlig på 360-en, jeg har fått. Ja, ja. Perfect Dark Zero. Åh, fy faen, nei. Nei. Det er litt tørt. Jeg har sett om første FPS-spillet kom før Halo, eller var det, hvordan var det? Var det ganske tidlig. Ja. Det var noen slags på nettet 360. Ja. Mm. Nei, altså, Perfect Dark på 64-en var konger det. Gode kontroller, masse world musikk, god historiefordeling, masse sånt, ja. Mm. Så det er det, ja. Så jeg har aldri greid å spille FPS-spill etter den eraen ble ferdig, rett og slett, for at, nope. Ja. Ja. Og så blir det siste, som da kanskje ikke kommer som en overraskelse for de som kjenner veldig godt. Zelda, A Link to the Past. Link to the Past. Det er et spill. Ja. Og kjærleik i mitt hjerte, ja. Det er spilt. Spill gjennom så mange ganger som det jeg har spilt det spillet. Det finnes en remake til den på Wii U, gjør det ikke det? Det er Wind Waker det, kanskje? Nei, du får Link to the Past også. Ja, okay. Altså, du får jo ikke remakes, sånn sett, men det mer den der virtual console-greier. Ja, ok. Ren port. Du kanskje, ja. Er det verdt for meg å kjøpe og prøve? Ja. Ja. Hvor mye er det 50 kroner? Det er jo Super Nintendo anno 92 eller noe. Time Super Nintendo. Ja. Ja, og det er hardcore, så du kommer til å dø, og du kommer til å vite hvor du skal gå igjen. Men det var liksom litt av morra den gangen. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, jeg synes det spillet er fantastisk. Det har da lagt listen for adventure-spill, og jeg har jo da likt mange Zelda-spill etterpå, som jeg har gått inn i Super Nintendo. Yes. Ja, det var det du hadde. Ja. Det er en veldig god liste, det synes jeg. Mange, mange gode forslag der. Da vil jeg høre fra deg, Marius. Ok. Ja. Fy noe sånn liste, skal jeg har ikke skrive på meg, fordi det er gøy jeg ga det til. Nei, jeg skjønner. Skal bare ta de tre øverste, også honorable mentions, ja? Ja, og så må du gjerne fortelle litt, hvis det er noe som vi ikke kjenner til, selvfølgelig. Ja, ja, ja. Yeah. Altså, de tre spillene som jeg har vært ut, de kjenner, jeg tror egentlig samtlige her kjenner til dem, kanskje. Ja. Nummer tre, der ligger Diablo 2. Diablo 2, ja. Ja, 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 to, ja. To, ja. Ja. Jeg likte aldri eneren, egentlig, fordi mest part for at du kunne ikke flyge. Riktig. Ja. Det er bare sånt, det er bare sånn. Du var så veldig sånn statisk, sånn, nå skal jeg gå der. Ja. Altså, jeg vet ikke hvor mange timer jeg har med Diablo 2, men jeg tror jeg har kombinert med hele gaming, hele gaming-livet mitt, så har jeg mer timer i Diablo 2 enn noe annet. Ja. Sammenlagt. Akkurat. Det var jo et fantastisk RPG. Jeg har aldri spilt like hack and slash før i det hele tatt. Jeg var såpass ung at jeg hoppet over Diablo 1, og så prøvde jeg å gå tilbake etter at jeg har spilt Diablo 2. Ja. Og da tenkte jeg bare, nope, fuck that. Jeg skal spille toren. Så ja, det var jo da nummer tre. Nummer to, det er da noe som jeg spilte før jeg fikk min egen PC, det er da StarCraft 1. Ja. Mm. Første StarCraft. Ja, visst. Og det er også jeg spilte på en 486. Det hakker. Det hakker veldig. Ja. Hvis vi sier 1 FPS, så tror jeg vi taker litt på ytelsen. Ja. Ja, uff. Goddamn carriers. Ja. Da ble jo nede i 0,01. Det er sånn jeg stikker og tar meg brødskive mot flere tegner. Ja, ja, ja. Nei, men det er jo ikke så jævla godt, for det var et av de første jeg spilte i LAN da. Ja, ja. Det synes jeg var jævla artig. Men det var jo før jeg fikk min egen PC, så da begynner vi å prate om mange år siden. Ja, ikke sant. Skal vi se. Da er det nummer 1. Som er et av de første spillene jeg fikk meg på min egen PC, faktisk. Ja. Det må jeg virkelig si, det er Half-Life. Ja. Riktig. Første Half-Life. Ja. Den feelingen, den settingen, og alt bare var riktig. Ja. Jeg bare falt helt på plass der. Mm. Hvor ung var du når du spilte Half-Life første gangen? Ja, men ja, 98. Da var det jeg fikk min første PC.
Akkurat. Og da var det egentlig, da var det gjort, egentlig. Og I dag sitter jeg her, så. Ja, ikke sant? Det var katalysatoren, holdt jeg på å si, som... Ja, ja. Det var det som virkelig fikk meg til å... Gjorde at du ble hektet. Ja, helt hektet. Yes. Og det gjorde jo også at jeg ekspanderte ut I, ja, for eksempel Outlaws. Mm. Ja, det, ja. Mm. Ja, ja. Og så har jeg noen... Egentlig ganske mange honorable mentions, ja. Jeg ser. Dette heter PC. Jeg spilte på PlayStation, jeg vet det utallig mange andre konsoler som har det. Men Roll Rush? Ja. Det var Roll Rush og moro. Ja, det var som noe så artig I verden, som å kjøre rundt og like, sparke folk unna inn I bilen. Like. Jævlig bra musikk. Fantastisk ja, musikk. Kul musikk. Mm-hmm. Og så like, ekstremt dårlig FMV ja, cutscenes da, ja, ja. Didn't make any fucking sense, but it was awesome. Ja, ja visst. Og så har vi Warcraft 2. Warcraft 2? Ok, interessant. Den spilte jeg I Skorså. Sitter jeg dritbrudt helt nå, så 4,95. Ja. Det høres riktig ut, ja. Ja, da så... Battle.net edition kom ut der, ja. Åh, det var lenge etter jeg spilte det. Det var ikke det rundt samtidig med WC3? Nei, men du... Battle.net, nei. Nei. Ja, Battle.net edition av Warcraft 2. Det kom en ekspert til Warcraft 2. Ja, det var da Battle.net kom også. Mm. Ok. Det var helt to år etter Warcraft 2 kom ut, hvis ikke det helt feil nå. Ja, ok. Men ja, Warcraft 2, for jeg spilte det på en PC en eller annen stand, vi tilgjør jo ikke så akkurat nå. Ja. Og så Rainbow Six. Ja. Mm-hmm. Det litt Six. Min, det litt mer min type sjanger. Ja, litt sånn slow-paced, veldig strategisk skytespill, ja. Rett og slett. En taktisk shooter, ja. Ja, mm. Det helt meg. Altså, alt egentlig helt meg, hvor så RPG'er. Ja, action-RPG jo bra, selvfølgelig, så lenge Diablo helt ja, ikke sant, ja. Liksom, like, druge fitt spill, liksom Chrono Trigger og... og... Final Fantasy, liksom, nei, det er alt for dårlig. Nå har du passet litt. Du skal sove med et øye åpne. Ja, altså, jeg skjønner appellen I domspillet, men jeg har aldri hatt tålmodighet å sitte med det. Nei. Det kan jeg forstå. Jeg like... Når vi skal begynne. Og da har vi ikke tid til slik. Det lov det. Nå begynner vi nærmere slutten her. Quake 3. Quake 3, ja. Ja. Quake 1 og Quake 2, jo. Jeg spilte det før, men Quake 3 var... Det var og fortsatt kongen på haugen av alle Quake-spill. Jeg helt enig, Marius. Jeg helt enig. Det også uendelige muligheter, og det holder fortsatt opp til I dag, altså. Ja, det fortsatt moro. Og det kommer ut I 99. Ja. 99? Ja. For faen, det 16 år siden. Ja, visst. Nei, det har holdt seg veldig, veldig bra. Da har det. Ja. Så, last but not least, Dota. Ja. Akkurat. Det en sjanger som har tid helt av I dag, som ingen egentlig visste om når vi satt og spilte det. Nei, det var jo bare en mod på den tiden, ja. Så det var, liksom, det var ingen andre spill som var I nærheten av å være like. Så. Jeg vil ikke si Warcraft 3, fordi Dota, altså det ble jo et eget spill. Altså, Dota var et eget spill I spillet, det var det. Mm. Det var det, helt klart. Det jeg enig med deg I. Men da, ja. Simon, da det din tur. Yes. Jeg spilte jo, altså jeg fikk jo Commodore 64 da jeg var sånn 4 år gammel, eller fikk det I hus, det var ikke min, men jeg spilte utrolig mye rare spill på Commodore 64 som var kule, og jeg spilte mye på Nintendo, men det var liksom først på Super Nintendo da, at jeg fikk virkelig ja. At det tok av. Ja, ikke sant. Det litt sånn det sitter med meg også, for jeg hadde jo Nintendo når jeg var 6 år gammel, og satt mye med det. Det var liksom når Super Nintendoen kom, og du fikk det der grafiske spranget, og ting begynte å bli litt mer livlig på skjermen. Ja. Da skjønte jeg liksom at det var nok da at det liksom satt seg virkelig I kroppen. Ja, ja det var et eller annet med den generasjonen, så Secret of Mana. Ja.
Det nok, det så, hver gang noen spør meg sånn, hva et av yndringsspillene dine, så det, det dukker alltid opp da. Ja, ja. Som et av de første jeg kommer på, jeg fullførte utrolig mange ganger, altså det jo et SNES-spill som ble gitt ut liksom på toppen av SNES-generasjonen, så det som det sammen med Chrono Trigger, to av de beste spillene noensinne. Det er blant akademikere og kritikere. Så, nei, det var liksom første... Og så dårlig. Oh my god. Det var et spill som jeg bare snublet over, for det var stesøstra mi på den tiden der. Fikk det julegave, jeg bare... Hva det her for noe? Ja, ikke sant? Aldri hørt om det her, hva det her for noe? Secret of Mana. Og ble jo fullstendig... Det jo ikke roboter og gevær og sånn her, vel? Nei, da var jeg litt sånn som Marius er nå, da. Jeg trengte å se litt det. Men... Stimulans. Var liksom, ja, ja. Men så siden har jeg blitt litt roligere. Jeg var det ganske rolig da, men jeg satte mer pris på en slow burn da, som sikkert om han var utrolig bra spill. Så det har liksom fyrt opp den elsken min for sånne episke eventyr og roller. Ja, ikke sant. Sånne grandiose fortellinger og... Ja, som liksom starter et sted og ender opp en helt annen... Altså, ja. Bare, ja. Typisk japansk og alt ja. Videre, Civilization 2. Ja, jeg regnet med at den kom til å være på lista di. Ja, det her også var et sånt spill som fatteren skulle kjøpe spill til meg, så vi dro på Lamark, som da var en bokhandel, for det var der du kjøpte spill. Ja, ja, ikke sant, ja. Og fatteren gikk bort til den fyren som stod i kassa, og han og spurte hva er det dere har av spill, hva er det som er kult? Og han fyren han hadde tydeligvis jævlig peiling, for han pekte rett på Civilization 2. Ja. Og der også var det sånn, hva er det her for noe? Bygge byer og herrer og Hitler og Napoleon, og det var liksom ikke... Men der ble jeg så jævlig hekta. Og jeg introduserte deg for Civilization og alle gutta i vennegjengen, og det har blitt sånn... Siden da, så altså, jeg har spilt 3-eren og 4-eren og 5-eren og alt på sånn turi og... Samme her. Det er sånn der elsken min for strategi... kommer fra. Altså, det bare sitt og bare forsvinner inn i et spørsmål. Ja, ikke sant? Men det som så overleit med Civilization jo at det ikke noe stress med det. I og med at det turbasert, så kan du liksom, du kan bruke så lang tid du bare orker på å gjøre det du vil. Ja. Og planlegge og vurdere så lenge som det kreves, da. Så det er veldig sånn, ja, du må bruke hjernen liksom veldig mye for å få det spillet til å gå ordentlig bra, da. Ja, så som du sa, som vi snakket om sist, jeg synes det var kult at du sa at folk liker den følelsen av å begynne på nytt med blanke ark. Ja, visst, ja. Og det noe av det kuleste i verden med Civilization, når du står der, alt er svart rundt deg, du har den lille firkanten med settleren din, ja. Og jeg snakker, hvor skal jeg sette første byen min? For det er liksom en av de viktigste avgjørelsene du tar i løpet av 50 timene. Så, yes, det er helt klart med på lista. Så... neste mann på meg. Jeg kunne sagt Warcraft 3, men det blir Dota da. Ja, ja, det blir Dota, ja. WC3, custom games da, i det hele tatt. Dungeons og alt, men spesielt Dota. Det var, jeg hadde et år hvor jeg hverken gikk på skole eller jobbet noe selv. Har ikke vi alle hatt det, kanskje? Så da gikk jeg livets harde skole og spilte Dota. Ja, ikke sant. Det, hvis du overlever Dota, så overlever du alt. Ja. Så, nei, jeg vet ikke hvor mange tusen timer. Det var et år hvor jeg spilte Dota. Ja. Det er litt kjedelig at jeg ikke ble truffet eller noe sånt, men det er tydeligvis alt for dum da, til å bli det. Men det er det som elsker min for multiplayer, altså
blir kanskje feil å si da, for jeg elsker meg for multiplayer. Den kom jo under Quake 2-æren ja, og, og ja, sånt. Det, liksom det, det var det som startet det, men Dota er første gang jeg har fått bare fullstendig hetta. Ja, ikke sant? Jeg husker den perioden din ganske godt. Det var, altså, ja, det var, det, det var ikke noe annet. Nei. Men det var, jeg var jo på Dota bandwagon selv, og er det egentlig fortsatt. Det er et spill jeg kan sette meg ned og spille stort sett når som helst, så, så fort jeg vet jeg har tid til det. Nå for tiden, men... Det er som heroin. Et kropp og sjel, og det er umulig å komme seg vekk fra det. Så, honorable mentions, Braid. Ja. Ja. Det var spillet som gjorde at jeg fikk lyst til å begynne å skrive om spill og lage spill. Akkurat. Ja, ja. For det, altså det, det var sånn mindblown, og jeg er det fremdeles i dag, hvor annerledes og knallbra det spillet er. Helt enig, helt enig. Ellers, det kom jo ganske sent i våre karrierer da, åtte jeg på å si. Nå har jeg gått opp i 20 år da, når det kom, så... Jeg var 24, men det liksom redefinerte hele meg som gamer da, hvor jeg begynte å se på spill på en helt annen måte. Ja, ja. Ellers Legend of Zelda, Link to the Past. Fantastisk. Ja, ja. Final Fantasy 6, Final Fantasy 7. Quake 2 er nevnt. Ja, ja. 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 Som, mange gode forslag der, synes jeg. Jeg har forresten... honorable mentions, ja, som jeg bare helt har glemt av. Ja. Tiny Toon Adventures. Tiny Toon Adventures på Nintendo. Ja. Gammelt, dødsgammelt. Og så var det et til som jeg bare helt glemte akkurat nå. Så vi bare dropper den siste, så vi tar bare... Ja, ok. Nei, jeg må hekte meg på litt den Tiny Toon Adventures, altså, for det, det spilte jeg mye på Nintendo. Det var dødsgøy. Fantastisk moro. Ja, så er det min liste da. Jeg har vært så mye frem og tilbake med det her, ja. Jeg har holdt meg til PC-spill da, det har jeg gjort. Jeg kunne sikkert nevnt i fleng noe Super Nintendo og Nintendo-spill også. Som sagt, jeg begynte jo med Nintendo, og det Nintendo-spillet jeg spilte mest, det var så mye forskjellig. DuckTales? Jeg fikk, ja, DuckTales, ja, ja. Det er kanskje det som skiller seg ut mest fra alle de forskjellige plattformene som var der. Super Mario 2 og Super Mario 3 og sånt. Super Mario 2 var også ganske big deal for meg, husker jeg, når jeg prøvde det første gangen. Ja, og så... hvis vi skal gå på PC-spill da, så begynner det selvfølgelig med Duke Nukem 3D for meg. Det var liksom det spillet hvor jeg oppdaget multiplayer, hvor jeg oppdaget liksom, shooters sånn generelt, for det hadde jeg ikke... Det var fast-paced, det var masse skyting og herjing og hopping, og det var en opplevelse uten like. Og det... Det er fortsatt mye av den feelingen i Duke Nukem 3D er fortsatt en sånn intern målestokk hver gang jeg starter opp en ny FPS. Hvor responsivt det er, hvor presist det er, ikke sant, sånne ting, det startet med Duke Nukem 3D, så jeg kan på en måte ikke ha noe annet enn det på lista. Det kom jo, jeg begynte vel med det når jeg var sånn 12 eller 13 år, og da ble jeg også veldig glad i modding, sant? Sitte og lage maps, tok jo opp tonnevis med tid på den tida. Jeg husker du var ganske habil. Jeg var ganske dreven i build, jeg kunne det ganske frem og tilbake til slutt. Det var enkelte sånne modifiers og sånn som jeg ikke var helt trygg på, sånn. Men jeg var veldig glad i å lage brett, det synes jeg var kjempemoro. Fordi editoren var liksom intuitiv nok da, til at det var mulig å få gjort det. Så ja, neste på lista mi er The Curse of Monkey Island, altså Monkey Island 3 da. Og det er vel... Det er det adventure-spillet jeg er nødt til å nevne før Neverhood, fordi Curse of Monkey Island var de der animerte adventure-spillene som kom på den tida.
det er en helt egen stemning I de spillene som ingen moderne spill klarer å matche. King's Quest 7, Monkey Island og så den der Full Throttle var det vel det het. Day of the Tentacle, ikke sant, alle de spillene der. Det en sånn egen sjanger som som har formet meg veldig. Det kommer det sier jeg spillet. Ja, så jeg hører veldig mye Jim Schafer her. Ja. Ja, visst. Så men The Neverhood liksom på andre plass eller sånn close second akkurat der. Det kanskje en av de mest innovative adventure-spillene jeg har prøvd, så jeg gleder meg fantastisk mye til Army Krog kommer nå I slutten av september. Den åndelige oppfølgeren. Det blir veldig moro. Ja, det var veldig vanskelig å bestemme meg for hva jeg skulle sette på tredjeplass. Jeg må nesten tenke litt her og nå, egentlig. det vanskelig å velge. Nei, det må bli Myst, tror jeg. Myst jo et førstepersons adventure-spill. Point and click. Hva sa du? Point and click. Point and click, ja, ja, det var for så vidt det. Ja, det point and click ferdig. Ja. det var, Myst har en veldig spesiell sånn utforskerfølelse. Og en veldig sånn frihet, uten at noen liksom holder deg I hånda og veileder deg gjennom det hele. Du blir satt på en sånn øde øy, hvor det er et fyrtårn, det noe mekaniske sånne duppeditter, det er et skip på vannet, som du kan bore og utforske, og du må utforske denne øya helt på egen hånd. Du får ikke noe hint om hvor du skal gå, det er ingenting. Du må bare starte fra scratch og lære opp alt du kan om verden og hvordan den virker. Og, ja, det var en opplevelse som fortsatt ikke jeg har opplevd siden. Så den har definitivt vært med og definert meg som, og lagt lista da, for adventure-spill sånn sett. Gleder jeg til The Witness. Hva det for noe? Jonathan Blow sitt neste, altså han som lagde The Braid. Ah, ok, ja, det blir Myst inspirert. Ok, kult, det kan bli spennende. Ellers så har jeg Diablo 2 og Quake 1 som honorable mentions sammen med StarCraft. Det jo spill jeg har spilt veldig mye. Men jeg føler ikke at de var med å liksom sette såpass dype inntrykk på meg da. Quake var på en måte en oppfølger til Duke, fordi jeg spilte Duke Nukem først, så var på en måte der jeg fikk sansen for det, og så kom Quake etterpå. Så sånn det. Men det var mine. Jeg har en ting som jeg har, et spill jeg har lyst til å nevne. Ja. Det hadde nok mest sannsynlig havnet på lista mi, om jeg hadde enten vært smart nok, eller hva det enn var som holdt meg tilbake på den tiden. Ok, ja. Men jeg husker det første spillet som foreldrene mine faktisk kjøpte meg, var Den lengste reisen. Ja, ja. Og den ingen som har nevnt her, jeg føler egentlig at den fortjener å bli nevnt, for at det var et utrolig bra spill. Jeg har jo fullført I ettertid. Mm. Jeg husker akkurat da, så kom jeg ned til de togskinnene, eller undergrunnsbanen, eller hva det var for noe, og kom jeg ikke videre. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre, og bare satt der og... Ok, jeg har en forbannet badan, jeg har en krok, jeg har noe tau. Ja. Godt, du vet. Ja, ikke sant. Det typisk adventure-spill. Det sånn, på et punkt så bare, hva faen det jeg skal gjøre nå? Det sånn. Jeg husker, altså... Myst for meg da, det var jo på den tiden hvor vi ikke hadde internett, sant? Jeg hadde ikke internett hjemme på den tiden. Så jeg måtte pent finne ut av det selv. Og det ble mange timer med backtracking og bare å titte I hvert eneste lille hjørne på hver eneste skjerm I hele spillet og bare finne ut av det. Så det tok sin tid, men jeg klarte det jo. Og jeg ble jo selvfølgelig veldig stolt av meg selv da jeg først klarte det, men det tok lang tid. Det gjorde det. Akkurat I hvert fall når Den lengste reisen kom ut, så for sin tid så var det et utrolig bra spill. Ja. Ja. Ja, men da synes jeg vi har hatt en ganske grei samtale om det her. Det har vært mye bra som nevnt her nå. Mm-hmm. Men da går vi over I avrundingen av året for I dag.
Vi skal se en kort maskinima som jeg fant på internett her om dagen. Spennende på internett. Er det noen som har noen her som har sett True Detective? Nope. Nope. Ingen. Ja. Simon har sett True Detective. Ja, ok. Sesong 1 av True Detective er kanskje den beste TV-serien som noen gang har blitt vist på TV. Det tør jeg å påstå. Og det er en eller annen, et eller annet videoredigeringsgeni som har klart å skape opp igjen introen til True Detective med GTA 5 footage. Så det skal vi titte på nå, for det synes jeg var fantastisk imponerende laget. Det er en like vanlig generisk møkkaserie. Det er kanskje det er kanskje HBO mest, på sitt beste. Ja, det er HBO på sitt beste. Pluss at du, det er en fullstendig historie i en sesong. Så historien er ferdig på slutten av sesong 1, sånn at du vet at du har en start og en slutt på det. Så sesong 1 er verdt å se. Sesong 2 som kom ut nå har ikke blitt mottatt så veldig godt, så da er det greit å bare få med seg sesong 1 i hvert fall. Det er 8 episoder, 1 time på hver episode. Ferdig. Matthew McConaughey og hva han heter? Woody Harrelson. Woody Harrelson, takk. Men da skal vi se introen. Veldig kul musikk også for øvrig, så da kjører vi på der. Tror jeg må se den selv på nytt, altså. From the dusty mason, a looming shadow. Altså, det er så skummelt hvor likt det er. Altså, han har virkelig liksom fått det til. Det er som shot by shot. Det er som veldig, veldig, veldig likt. I have no fucking reference. Trevor ligner til og med på Harrelson, jeg vet. Så lenge folk er gærne, så er det en Trevor de ligner på. Crazy eyes. Men ja, veldig, veldig godt laget, ja. Nå er franse-kontrærlig, men jeg likte måten jeg lagde det. Bare å se det. Ja, det er bare å se det. Som sagt, serien er ikke veldig lang. Så det er som 8 timer av livet ditt, så har du sett hele serien. Det er verdt det. Absolutt verdt det. De som vil må gjerne se originalintroen og sammenligne den med den GTA-introen som vi så på her nå. Det er skremmende likt, så det er veldig bra, veldig, veldig bra laget. Yes, vi har da fortsatt et kommende land den neste måneden. Det er selvfølgelig Huseland 2. til 4. oktober. Det blir tredje gangen jeg nevner det nå, men det begynner å nærme seg. Så jeg har hørt noen rykter om at de skal begynne å selge billetter på førstkommende onsdag. Så det blir da onsdag den 23. Så skal det visstnok være billettsalg i Higg-kantina. Så da håper jeg folk har fått med seg det. Da er det bare å dukke opp på Higg for å sikre deg billetter. Jeg tror de har 60 eller 70 plasser å gå på. Så det er ikke et veldig stort land, men god stemning og gode folk. Så det anbefales for alle de som bor i Gjøvik-området. Det er kvalitet over kvantitet. Det blir vel heller det, ja. På søndag skal vi ha et gaming-event. Jeg har ikke hatt tid til å slenge... Jeg har rett og slett glemt å slenge opp pollen. Jeg har ikke tenkt over det. Så jeg skal vurdere det litt i kveld, og sette opp noe i løpet av kvelden, sånn at vi har noe å forholde oss til der. Men per nå så er det helt ubestemt. Jeg vurderer CS, i og med at det er såpass lenge siden vi har spilt det sist, og det var veldig mye folk som var med sist. Så kan det hende det blir CS på søndag, men det er ikke helt sikkert ennå. Vi får se hva det blir til. Jeg har CS. Ja, du må være med, du vet. Det blir bra. Du finner opplandere på diverse internetsider på interneten.
Det blant annet Facebook, Twitter, YouTube, Steam, Instagram, Snapchat, Reddit, Hitbox.tv og Soundcloud. Vi kalles opplanere overalt, så du vil finne oss der. Men ja, det var for så vidt det vi hadde I dag. Da ses vi neste uke, alle sammen. Ha det bra! Ja.